alle sammen, og velkommen tilbake til Clash Royale. Jeg beklager hvis du legger litt nå, jeg driver og eksporter en video som kom ut på kanalen min, men la oss spille litt. Jeg har jo som sagt fått, altså bruket nytt dekk, som består av ildkule, blåserøy, nisse, golem, mega, lakei, sapp, og så har man også is, golem, eliksir, pumpe og elite barbarer. Så la oss hoppe inn i kampen, så ser vi hvordan dette her går. Ok, vi spiller, vi tar lykke til med en hashtag tommel opp. Veldig, veldig, veldig viktig. Jeg har litt lyst til å begynne med eliksirpumpe. Bare for å se hva han kommer til å gjøre. Legg ut eliksirpumpe på venstre side. Vi kjører isgolem på front venstre, tipper jeg. Bare vente til hva han kaptein gjør. Han kjører heks. Ok, det er en smart ting. Da kjører vi den der. Og så, ok, han kjører sånn, ja. Ok, smart gjort. Hvis vi bare får ildkula nå, heksen der, så er jeg fornøyd. Sånn, da er heksen så å si borte. Får litt damage på meg, men det går greit. Kanskje ikke. Kanskje ikke. Bra gjort. Veldig bra gjort. Han kjører en trollmann. En trollmann er en, det er kjekk ting. Jeg har ikke så veldig mye som kan ta ut den trollmannen, enn å bare sette en... Ok, vi kjører en zap der. Og så kjører vi den der, og så kjører vi den sånn. Og så får vi bare hoppe på at de går ned, det gjorde de. Da har vi fått litt forsprang. Kommer så klart heksen der. Vi bare gjør slik, så er heksen nede. Nå har ikke jeg noe nok til å... Nå har jeg ikke... Jeg håper ikke man legger ut noe veldig sånn dramatisk nå, fordi jeg må ha eliksirpumpe. Så da legger vi den ut på venstre side der. Så håper jeg på han gjør noe veldig spennende. Han legger ut en megakjempe. Eller megaslettkjempe, sånn heter. Hva legger jeg bak der? Ok, han legger så klart en sånn den. Så hvis vi da kjører agro der, og så kjører vi zap der, kjører vi den der i midten der, bare få vekk den, og så kjører vi på den der, så håper jeg på at jeg treffer bra der. Det gjorde jeg. Kom igjen nå. Neida. Den er mye... Åh, han får så mye mer damage på meg. Ok. Han er veldig glad i heksen sin. Og... ok, nå kommer han med veldig mye ting her. Så la oss bare gjøre sånn. Så kjører vi den i midten der. Sånn. Kjører vi den bak der. Og så får vi spare opp litt eliksir. Fordi hvorfor ikke sette dobbelt opp der. Setter vi den foran der. Her skal ting defendes. Sånn, bare det. Hvis jeg klarte det, så klart klarer jeg det. Det er et spørsmål om jeg klarer. Vi får kjøre den der sånn. Og så kjører vi den der. Skal vi se om vi da... Der har vi zapp. Kom igjen nå, zapper vi. Neida, dette her er ikke en så å si en ganske grei... Vi får bare gjøre sånn, og så får vi ta den der, fordi... Han må få agro og sånt. Det er det viktigste. Skal vi se. Tar vi den to i midten der. Bare ikke de flytter på seg nå. Vær så snill. Bra. Ok, da kan vi i hvert fall spare opp litt der. Setter vi bare de to der. Sånn at jeg i hvert fall får ned noen av de. Det gjorde vi ikke. Ja. Setter vi den der. Kom igjen nå. Neida. Dette var... bra gjort. Bra spilt. Det gikk ikke så veldig bra det da, altså. Oi. Ups, lykke til. Eller tomme opp, det var det jeg skulle gjøre, sånn. Det var ikke så veldig bra spilt av meg. Han hadde en ganske smart dekk, egentlig. Jeg synes det er ganske bra gjort. La oss bare pushe de litt der. Og så setter vi de to der. Kom igjen nå. Neida. Neida. Vel. Ok, han kommer med en ballong, så hvis vi da først tar den der,
Sånn, nei. Nei. Var ikke det jeg ville at den skulle gjøre da. Ikke bra, ikke bra, langt ifra bra. Vi får ta og spare opp litt eliksir, fordi jeg kommer sikkert til å bruke hogger hit snart. Så jeg bare lurer på, skal jeg bruke det nå, eller bruke en hogger hit nå? Åh, ja, kjør en sånn igjen, ja. Ok, du kjører en sånn igjen. Ok. Helt greit for meg det. Så hvis vi da setter de i bakgrunnen, så får vi hvertfall de litt der, der. Vente litt ved å ta ut de der, fordi... Åja. Nå kjører hoggrider, ja. Din smarte person. Jeg får ikke tatt ned, for den hanges opp. Nei, dette her går ikke bra, altså. Jeg vet det. For hvis ikke vi får ned denne, så dør jeg veldig kjapp. Så dette her, ikke spør meg hva som har skjedd. De får i hvert fall, de får bra, det er greit nok det, de får det der. Vi bare setter den der, fordi vi vil ha, nå dør hans klart, så da setter vi den på toppen der, ikke sant? For å beskytte. Ok, vi må så å si ta bort de tingene der så fort som mulig. Sånn. Vi har veldig lite sekunder igjen, så dette her går veldig, veldig dårlig. Han her, jeg dreit meg ut litt, men sånn er det. Nå kjører han hoggeridder, og så treffer han så klart veldig, veldig bra der. Jeg får jo så klart ikke gjort noe enn å bare si bra spilt. Han gjør det bra. Veldig bra spilt. To tap. Det er ikke bra. Wow. Gikk jeg veldig ned med trofé også. Ikke bra. La oss åpne kisten der. Fikk ikke så veldig mye der. Nei, jeg skjønner ikke hva som har skjedd der, hvorfor jeg gjorde det så dårlig nå, men sånn er det. Jeg spilte veldig dårlig, så jeg kan skylle på meg selv. Så jeg får ikke gjort så veldig mye mer enn det. Men sånn er det. Man kan ikke alltid vinne hele tiden. Jeg taper litt og vinner litt, og det går begge veier. Jeg håper dere likte videoen, uansett. Så lik videoen, hashtag tommel opp, kommenter ned i kommentarfeltet hvis du lurer på. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, for det kan bli en del av linselysene. Så snakkes vi. Jeg ser ikke hvorfor jeg ser den veien, for kameraet er jo der. Men jeg har jo 8D'en der, så det er liksom, jeg må se inn der. Men det får ha en fantastisk fin onsdag, så snakkes vi. Ha det bra. Bye bye.